Hei og hopp alle sammen! I dag vi her samlet med viktige personer for ditt studentliv som du kanskje ikke visste at var viktige personer for ditt studentliv. Det nemlig et svært støtteapparat av både folk og tjenester rundt NMBU-studenten som her faktisk kun for å gjøre livet ditt litt grann bedre mens du studerer her. Så i dag skal vi bli litt bedre kjent med dem og hva de kan tilby. Så, da kan vi starte med Ådne, som kommuneoverlege i Ås kommune. Hei alle sammen, mitt navn som Ine helt riktig sa, Ådne Delin. Jeg har siden 1. august i år, så ganske nylig egentlig, så har jeg vært kommuneoverlege her i Ås. Og har allerede fått samarbeidet med studentorganisasjonene om fadderuken, og har fått et godt inntrykk av NMBU og alle de flotte studentene som her. Jeg representerer kommunen som kommuneoverlege. Min jobb på en måte som medisinsk ansvarlig i Ås kommune. Og det berører alle deler av kommunen, mens den største institusjonen i Ås kommune jo nettopp NMBU. Sånn at derfor det naturlig at jeg har litt med dere å gjøre. Jeg veldig sånn generell. Har det med helse å gjøre, så det fort innenfor mitt arbeidsfelt. Sånn at en ting som jeg vil si at hvis du lurer på noen ting, og vil spørre kommuneoverlegen om noe, så det mulig å sende meg også en henvendelse og spørre, og så vi alltid glad for å ha dialog, både med studentene og med andre innbyggere i Ås kommune. Yes, da beveger vi oss til høyre, og da har vi Susanna fra helsestasjonen for ungdom og studenter. Jeg heter Susanna, og jeg familieterapeut, jobber på helsestasjonen for ungdom og studenter. Og akkurat her på NMBU så det sånn at tjenesten slått sammen med Ås kommune sin tjeneste. Derfor så heter det for ungdom og studenter. Så på venterommet hos oss kan man også sitte sammen med en lokal ungdom på 14 år. Men helsetilbudet til studentene som vi gir, det består av lege, jordmor, familieterapeut, psykologer og helsesykepleiere. Det betyr at du får et ganske bredt tilbud som student. Og alt du får av tjenester hos oss gratis fordi du betaler semesteravgift. Vi dekker 3 områder. Det psykisk helse, eller bare det å ha det litt tøft i studietida og trenger noen å snakke med. Vi dekker seksuell helse, som handler ofte om prevensjon, eller det kan være innsetting av, eller få resept på ulike prevensjonsmidler for jenter. Og så dekker vi et område som vi kaller for livsstilshelse, som handler litt om hvis man har lyst til å endre på noe i livet som har blitt litt dumt, gaming, rus eller noe med ernæring, da kan man også få hjelp hos oss. Det man ikke kan få hjelp til hos oss foreløpig, det fastlege. Så de studentene som har flyttet til Ås, vi anbefaler de å bytte til fastlege i Ås, for den typen hjelp kan man ikke få på helsestasjonen. Vi har åpent for drop-in nå 2 dager i uka, og tilgjengelig på jobb stort sett alle dager. Yes, da beveger vi oss enda takk til høyre, og da det Studentenes informasjonstorg som næste, også kalt SIT. Ja, hej, jeg hedder Iben, og jeg leder for Studenternes informasjonstorg. Og med mig i dag, der har jeg Trine, som en af de første personer, du møder, hvis du går ind på SIT for at bede om råd eller vejledning. Og vi kan hjælpe til med generel studievejledning, vi kan hjælpe til med udveksling, karrierevejledning, alumnivejledning, eller hvis livet lidt surt og vanskeligt, så kan vi guide dig i rigtig retning. Og vi jobber tæt sammen med de folk, dere allerede har mødt, og med SIOS, bolig, livsmestringskontoret, så det bare at stikke indenom i Yr-bygget, så skal vi hjælpe dere videre. Supert, og da har vi siste person i dag, det Marit fra SIOS. Ja, jeg heter Marit og studentlivskoordinator i SIOS. Jeg jobber for studentenes trivsel og driver studentlivssenteret. Det åpent hver dag etter klokka 11, og der kan man komme inn hvis man ønsker en prat, eller hvis man har noen spørsmål om studentlivet, eller hvis man bare trenger å ta en pause. Jeg har også ansvar for studentmentorene, som arrangerer aktiviteter, lavterskeltilbud for alle studenter. Og så har jeg kontaktperson for SIOS Trivselsfond,
som alle kollektiv og foreninger kan søke midler om for å arrangere bli kjent arrangement. Det her jo litt av en bukett med kule folk. Så i dag skal vi rett og slett bare ha en samtale sammen, hvor vi svarer ut en del spørsmål som studentene har sendt inn på forhånd, og håper vi kan både skape trygghet og oppklaringer, og kanskje litt konkretiseringer av ting som vanskelig, spesielt knyttet til korona, psykisk helse og studenthverdagen. Så da det jo bare å starte, og da det Ådne som skal i ilden først, fordi en stor nummer 1 på spørsmålsstatistikken, holdt jeg på å si, det koronaregler, og mye uoppklart da, rundt det der. Og de går mye rykter på ryktebørsen, for å si det sånn. Så, hvor fort og hvor lett smitter egentlig korona? Og det farlig å dra på fest eller i forelesning? Jeg kan bare si kanskje 2 år først om på en måte kommunens rolle oppe i hele koronasituasjonen. Sant? Det jo på en måte det mest sånn fremtredende helsetemaet nå for tiden. I Ås kommune så forholder vi oss egentlig, sånn som det nå, helt etter nasjonale retningslinjer. Sånn at det som gjelder i resten av landet, det gjelder her. Vi har ikke noen særordninger i Ås kommune, med ett unntak. Og det at vi har laget en lokal forskrift som ligger på Lovdata, som handler om at hvis en over 18 år og i utdanningsinstitusjon, så slipper en det som heter smittekarantene, hvis en følger et visst sånn testregime da, som vi lager til, som typisk 3 hurtigtester da, på dag 1, 3 og 5. Den vi laget for egentlig at vi skal legge til rette for at det skal gå an å ha en mest mulig normal studiehverdag. Fordi at det jo den veien det går i samfunnet nå. Sant? Fra 12. august så ble tilsvarende det vi har lokalt forskrift for for studenter, ble det innført på alle som under 18 år i barneskole, ungdomsskole og begynnelsen av videregående skole. Og så har vi det på studenter, og så kommer det nå til å bli fra 27. september, så kommer en til å begynne med noe som heter nedjustert TISK. Så det bare det en kaller det. Og TISK det dette regimet med testing, isolering, smittesporing, karantene, som vi har holdt på med nå i 1,5 år. Det skal nedjusteres, og da blir systemet litt sånn som vi har med studenter i Ås nå, for hele samfunnet. Bare enda egentlig med mindre smittekarantene. Smittekarantene kommer til å utgå totalt, egentlig bortsett fra de som i husstand med en positiv person, eller tilsvarende, altså kjæreste eller sånn. Så allerede neste uke så kommer det til å skje store endringer i Norge. Og denne her oppmykningen, tilbakeføringen til normalen, den har vi egentlig ventet lenge på, og det har jo hele tiden vært sånn vaksinasjonsdekningen som har vært det styrende. Myndighetene har sagt at vi styrer etter data. Sant? Det det som det viktige. Og nå har vi ikke etter dato, men etter data. Og viktigste data der kanskje hvor god vaksinasjonsdekning. Nå begynner det å bli veldig bra, og da kan vi løse mer opp. Sant? Så til spørsmålet, hvor farlig dette? Vel, sant? Det blir jo mindre og mindre farlig da, ettersom folk vaksinert. Det en vaksine gjør, det at den forbereder kroppen på en infeksjon. Så hvis du vaksinerer deg mot en gitt mikrobe, et virus eller en bakterie, så gir du immunsystemet en mulighet til å øve på å bekjempe den infeksjonen som den mikroben gir. Og i dette tilfellet så bruker vi jo en sånn der mRNA-vaksine, som en sånn ny teknologi da, men det gjør at du sprøyter en oppskrift på et protein, sånn spike-protein, inn i kroppen, så produserer kroppen dette spike-proteinet, som et protein som sitter på utsiden av koronaviruset, og så øver immunsystemet seg på å slå ned den. Sånn at hvis du da kommer i kontakt med koronaviruset i studiehverdagen din, eller på fritiden din, så immunsystemet klar. Det fortsatt mulig å bli syk av koronaviruset, men så at gjennomsnittlig så går alvorligheten på den sykdommen du får veldig ned.
Så har du 2 doser med vaksine, så har en regnet seg frem til, basert på store tall, at det er en 96% redusert sjanse for alvorlig sykdom fra koronavirus. Og da er det etter hvert veldig liten sjanse for å bli alvorlig syk. Og selv blant de som blir alvorlig syk, så er det sjanse for å dø også kraftig redusert. Du klarer det bedre. Den som hadde fått lette symptomer, får gjerne ingen symptomer. Den som hadde blitt alvorlig syk, får gjerne lette symptomer. Så hele spektret blir forskjøvet. Så er en vaksinert, så er det trygt. Sant? Og grunnen til at vi holder litt igjen foreløpig, er ikke fordi at det er utrygt når en er vaksinert, men fordi at det fortsatt ikke er alle som er vaksinert. Og derfor må vi liksom begrense spredningen litt. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet, men... Det var veldig bra, og du svarte også på neste spørsmål i samme slengen. Så det gjaldt jo dette med karanteneregler for fullvaksinerte. Men gjelder dette da det nye testregimet, gjelder det både for fullvaksinerte, de som har 1 dose, og for folk som ikke er vaksinerte? Eller er det noen grenser for det? Ja, sant? Nå, som jeg nevnte nettopp, så er vi nå i en overgang der, hvor vi kommer til å endre... regler kommer til å endres, for å si det sånn. Sånn som det er per i dag, så... det er en ting, men om en uke så endres jo dette, sånn at en skal faktisk slutte helt. Da er det så mange som er vaksinert at en kommer til å slutte å kartlegge nærkontakter. Kommunen kommer til å slutte å gjøre det. Så i dag så driver vi med smittesporing, og vi snakker med den som er smittet, og finner ut alle som den har vært sammen med, sant? Innenfor 2 møter i 15 minutter eller mer. Det kommer vi til å slutte med. Om en uke så slutter vi med det. Og da overlates det til personen selv, faktisk. Vi kommer fortsatt å ringe ut med positive prøvesvar. Men så blir det opp til den enkelte da, å gå gjennom hvem var jeg sammen med de siste 48 timene før jeg fikk symptomer på det her. Og så må en selv ta kontakt og informere. Og så kan jo de være ekstra på vakt hvis de får symptomer, og passe på at de går og tester seg, men det blir ikke noe karantene for dem. Så karantenereglene endres fullstendig om en uke. Tusen takk for oppklaring. Da går vi videre til neste spørsmål, og det lyder som følger. Hei, jeg har allerede fått 2 vaksinedoser, og den siste fikk jeg 18. august. Kan jeg få 3. vaksinedose snart? Per i dag så har jo ikke Norge bestemt, eller norske myndigheter bestemt, at det er andre enn de som har enten en sykdom som gjør at de har alvorlig svekket immunforsvar, eller står på medisiner som svekker immunforsvaret, som skal ha en 3. dose. Så det kan bli aktuelt senere, det vet vi ikke, men per nå så er det kun de som oppfyller veldig sånn definerte kriterier som er aktuelle for en 3. dose. Så de gjelder, eller hvis du lurer på om det gjelder deg, så kan en ta kontakt med vaksinesenteret, så kan vi snakkes om det, om det er aktuelt for deg. Men det gjelder jo relativt få per nå. Så bra. Sånn, da skal vi ha et siste spørsmål om korona, og det er på engelsk. I was denied vaccination at the vaccination center because I had taken 2 doses of Sputnik. Is there anything that could be done about it? And can I be revaccinated in Norway as well? Du får svare på engelsk da. Jeg skal tekste. Ok, da kan jeg svare på norsk. Jeg vet ikke om jeg har norsk eller engelsk. Jeg vet ikke om jeg har faktisk et helt tilfredsstillende svar der. Du kan si at det er litt forskjellige nivåer til dette her. Det var Sputnik det var snakk om her. Sputnik har jo, det finnes jo forskjellige teknologier, og 7-8 forskjellige vaksiner i hvert fall, som vaksinetyper fra forskjellige produsenter på markedet. Det er bare noen av disse som er i bruk i Norge. Sputnik er en russisk variant, den er ikke i bruk i Norge. Men så er det vel forskning som viser at den har ganske god effekt likevel. Da. Og
Ja, så om dette blir godkjent eller ikke, det er jo på en måte en litt sånn juridisk problemstilling. Sant? Det har om helsemyndighetene har valgt å godkjenne akkurat den vaksinen, og da er det typisk europeiske legemiddelverket som en forholder seg til. For det blir for tidkrevende hvis hvert land skal gjøre dette akkurat i den situasjonen vi er i. Så det er den ene siden, og så har du på en måte den medisinske siden. Har jeg effekt av den? Sant? Trolig så har en jo ganske bra effekt av den. Da. Jeg skal ikke si akkurat hvor god effekt du har den i disse variantene som ikke er godkjent i Norge kontra de som er godkjent, men en har effekt. Ja, sant? Og om en kan få, hvis en er i en situasjon der en er vaksinert med disse her, og om en kan få flere doser, foreløpig har en vel ikke prioritert det da, nettopp fordi at en har en helsemessig gevinst allerede, og da prioriterer en dosene til de som ikke har blitt vaksinert, da, så de kan få den helsemessige gevinsten. Og så skjønner jeg hvis det er koronasertifikat og sånne problemstillinger, så det hvis en er i den situasjonen og har et eller annet en lurer på, så oppmuntrer jeg egentlig til å ta kontakt, og så kan vi se på det. Jeg vet ikke om jeg klarer å gi et generelt svar på det, og det kan endre seg også, hvordan en skal forholde seg til det der. Men det er liksom en juridisk og en medisinsk side her, så ja. Men det betyr i hvert fall ikke at Ås kommune har en spesiell ordning. Det er jo ut av våre hender da. Det er helt riktig. Ja. Dette her er nasjonalt. Vi gjør bare akkurat det som nasjonale myndigheter sier på dette området. Iben? Nu lød det som om, at du skulle gå til et nytt tema. Du har talt mye om studenter var vaksinert. Men hvad med de studenter, som ikke er vaksinert? Og deres bekymringer for å komme på campus? Ja, sant. Det er jo dette med å ikke være vaksinert, det er jo også noe som gjelder noen. Det blir jo færre etter hvert som flere og flere blir vaksinert, men ja, sant, det kan jo være forskjellige grunner til det. Noen har ikke fått første eller andre dose enda, kanskje, og ønsker det. Noen ønsker det ikke av forskjellige årsaker. Og ja, hva skal de tenke? Sjansen for å bli alvorlig syk av koronaviruset, covid-19, eller SARS-CoV-2 som viruset heter, hvis en er ung og ellers frisk, sant? Rundt 20 år, begynnelsen av 20-årene, eller sant? Som en typisk student, den er jo relativt liten altså, sant? Den er jo det. Og sjansen for å støte på viruset, den blir jo litt mindre etter hvert som mange er vaksinert, men jeg tror at en må regne med at en etter hvert som samfunnet åpner, kommer til å bli utsatt for viruset på den ene eller den andre måten i løpet av de neste månedene. Skal en være ute blant folk, så tror jeg det blir vanskelig å unngå det. Det er så mange kontaktpunkter, potensielle anledninger til å få virus, at en kan vanskelig unngå det, da, hvis ikke en skal holde seg helt for seg selv. Så da løper en jo en liten risiko. Den risikoen blir jo større jo mer, hvis en har medisinske tilstander som gjør en mer sårbar, jo eldre en er og sånn. Som student så er sjansen ikke så veldig stor for å bli alvorlig syk. Ganske liten egentlig. Ja. Sånn at, men vi oppfordrer fortsatt til å bli vaksinert, både fordi at sjansen er ytterligere kraftig redusert ved å ta vaksinen, men også fordi at en sprer jo mindre smitte videre også ved å være vaksinert. En vaksinert, så er det vanskeligere for viruset å reprodusere i luftveiene dine, og dermed så blir det også mindre så du kan spre videre også. Sånn at det er jo også en viktig side ved det. Jo flere som er vaksinert, jo mindre smitte blir det. Så er jeg samtidig opptatt også av at det skal være frivillig å ta vaksine. Det er ikke noe vaksinetvang i Norge. Så det er et viktig aspekt det der også, at dette er et valg som hver enkelt må gjøre. Og basert på den informasjonen og kunnskapen som er tilgjengelig. Så det må være opp til hver enkelt, og vi anbefaler det klart. Og litt øket helserisiko er det, og så er det liksom på en måte det solidariske ved at vi oppnår det som heter flokkimmunitet, da, ved at mange er vaksinert. Da kommer du over et visst nivå der, så klarer ikke virus å smitte flere. Da går det gradvis nedover.
Takk for en fin appell på slutten der, Ådne. Så nå skal vi snakke litt grann om det psykiske helsetilbudet alle dere tilbyr. Så vi starter med rett og slett et spørsmål om det. Kan dere informere mer om hvilke tilbud dere har for studenter i form av kurs og samtalegrupper, og om lavterskel psykisk helsehjelp? Så da kan vi kanskje starte med helsestasjonen. Jeg tenker jo, Vi er jo absolutt et lavterskeltilbud. Og grunnen til at vi er det, er fordi man trenger ikke noe henvisning for å komme til oss. Og vi har jo drop-in, som selvfølgelig ble litt tilpasset korona-style, med at man må si fra at man kommer inn i bygget, men man får komme når man vil. Men når vi er lavterskel, så betyr det også at det jobber jo ingen som i spesialisthelsetjenesten hos oss. Det jobber ingen som utreder psykiske lidelser, det jobber ingen som gir behandling eller medikamenter, men det jobber folk som er opptatt av psykisk helse, og som kan mye om det, og som også kan vise videre i systemet til de som driver med andre ting i spesialisthelsetjenesten. Så vi kjenner jo godt det. Men i lavterskel så ligger det noe veldig fint i det å være en sånn bare kom, hvem som helst, når som helst. Men det ligger også noen begrensninger, selvfølgelig. Vi har jo psykologer som jobber hos oss, som har jobbet i spesialisthelsetjenesten, som kjenner systemet, og som er gode på alle aspekter av psykisk helse. Men vi har korte forløp, sånn at hvis ikke vi ser at vi kan hjelpe studentene på helsestasjonen i løpet av en 8-10 oppfølgingssamtaler, for eksempel, innenfor psykisk helse, snakker jeg nå da, så tenker vi at det kanskje er lurt å sende videre også. Og det gjør vi. Vi gjør det masse. Vi gjør det også i samarbeid med fastleger noen ganger, hvis det skal være henvisninger, for eksempel. Men det er viktig å skille på at lavterskeltilbudet er et sånt tilbud uten form for utredning og behandling, men er likevel et tilbud du kan komme til når du trenger oss. Og så er vi også opptatt av å si at hvis man trenger akutt hjelp, hvis man blir akutt syk og har det helt forferdelig og trenger hjelp i dag, da må man kontakte de tjenester som tilbyr det, og det er for eksempel legevakt. Eller akutteamene som jobber på en måte DPS-en, ikke sant, som er distriktspsykiatrisk senter, som kommer på dagen for å gjøre vurderinger når det er alvorlig. Det er ikke oss. Så vi er et på en måte førstelinjetilbud. Og det er viktig å skille på det også. Ja, jeg kan bare kommentere litt det du sier. Altså, alle norske kommuner har jo et helsetilbud til innbyggerne sine. Og det tilbudet som helsestasjonen for studenter utgjør i Ås, det er på en måte det er jo et tillegg til de normale helsetjenestene. Fordi at vi har en stor utdanningsinstitusjon her. Så dette er noe som vi har. Kommuner som ikke har et universitet eller en høyskole har jo ikke noe sånt tilbud i det hele tatt. Sant? Så vi har jo i tillegg, vi har jo alle de vanlige tingene med fastleger og forskjellige kommunale helsetilbud, i tillegg til legevakt, som du sier, ved akutt sykdom. Og i tillegg tilbudene som helseforetakene har. Når det gjelder psykisk helsevern, så er det jo disse DPS-ene som er rundt omkring, hvor det nærmest er i Ski. Sånn at du har jo hele det systemet som skal være på plass, og så kommer dere i tillegg til det på en måte oppå, fordi at vi skal ha et best mulig opplegg for studentene da. Så det er viktig å være klar over også at vi har alle de andre tingene også, da, som alle kommuner skal ha, det har vi i tillegg. Og så gjør dere en veldig viktig jobb med nettopp dette lavterskeltilbudet, at det skal være lett tilgjengelig for studentene, men dere løser ikke alle ting der. Sant? Og vi oppfordrer studenter til å bytte fastlege til Ås hvis de kommer flyttende herfra og skal bli her i 5 år og bor et helt annet sted i landet. Tenker vi det er veldig lurt å bytte, sånn at det også på en måte fastlegen blir en del av det lavterskeltilbudet du trenger. For det er ikke alt man kan fikse hos oss, og da er det dumt hvis legen din er i andre enden av Norge. Ja. Men for studenter som kanskje ikke har fått kastet seg rundt og gjort det allerede, da, er helsestasjonen fortsatt åpen for dem, eller? Ikke til de tjenestene fastlegen tilbyr, men vi kan hjelpe dem å bytte. Det går veldig fort å bytte, det er veldig lett å bytte. Mange har en sånn terskel for det, som jeg tenker er litt sånn, hvordan gjør jeg det da? Men det tar 2 minutter på nettet, og vi vet jo liksom litt om hvor er det fastlegene er hen. Er det kvinne, er det mann, ikke sant? Vi kan hjelpe studenter, og det er det mange som gjør. De kommer og spør om hjelp til det. Så det, med mindre man har et veldig sånn sterkt forhold til fastlegen som er viktig for å ikke bytte, så tenker vi at det er lurt å bytte. Og så er det vel noen regler også om at du har rett til å bytte tilbake til din gamle fastlege hvis du byttet på grunn av at du var student. Ja, det kan Stemmer ikke det? Det
Jeg skal ikke si på stående fot hva som er liksom tidsbegrensningen der, men jeg tror det er en regel også om at du kan skifte fastlege, og så ha rett til å komme inn på listen til din gamle fastlege igjen da, hvis det er en populær fastlege som det er vanskelig å komme inn på listen til. Sånn at dette med å skifte fastlege til en lokal fastlege her, det er noe vi anbefaler veldig sterkt. For det har du ikke bruk for før du har bruk for det. Og da er det litt, sant? Det tar jo litt tid ofte å få det til, så det er lurt å gjøre det på forhånd. Da er du klar hvis det dukker opp noe. Så hvis vi går litt over til hva for eksempel dere i SIOS kan tilby av hjelp, det er jo ikke alt man trenger hjelp av fastlegen til, så hva er det av kurs og samtalegrupper og events dere ordner for studentene? Ja, når det gjelder kurs er det vel mer helsestasjon som har det, men vi har jo studentmentorene som har lavterskeltilbud. Det er 6 grupper som har forskjellige tilbud, som man kan bare bli med på, uten å måtte melde seg på eller være med hver gang. Så det, og så er det selvfølgelig studentlivssenteret da, og meg i den stillingen jeg har som, hvis man har hjemlengsel eller trenger litt hjelp til å finne ut av hvor man passer best inn hen i det sosiale, så kan man komme og snakke med meg, og så kan jeg prøve å hjelpe dem videre. Hva er egentlig en studentmentor, og hva er sånne typiske aktiviteter som de tilbyr? Studentmentorer, det er vi har fått en del midler fra Kunnskapsdepartementet for å få med flest mulig studenter ut spesielt nå da, når det har vært korona, og mange sliter med å finne plassen sin i det sosiale, så studentmentorene er ansatt i SIOS, så de får lønn fra SIOS, fra midler fra Kunnskapsdepartementet, til å lage arrangement som er veldig åpen og lavterskel. Du forteller litt om hvilke arrangementer de har laget da, for det er jo så mye gøy. Det er massevis. Det er 50 arrangement har de til sammen laget før sommeren, med til sammen 2300 deltakere. Så det har vært ganske stor aktivitet. Og det er alt fra isbading i Drøbak til bålturer og hengekøyeturer og masse turer rundt i området her da. Og filmkveld og maleaktivitet i studentlivssenteret og forskjellig. Så bra, så bra. Da er det mange som har forskjellige tilbud på forskjellige skalaer. Så litt tilbake igjen til dette med akutt psykisk helsehjelp også. Det er sikkert mange som har sittet på hyblene sine i korona nå, og synes det har vært kjipt, og kanskje følt at man trenger hjelp fort. Så et spørsmål knyttet til det. Dere var litt inne på det, men kanskje utdype litt. Hvor raskt kan man få tilgang til spesialisthjelp hvis man sliter med depressive symptomer, og er det aldersgrense for dette? Jeg kan jo starte med å svare i forhold til hva helsestasjonen tenker om det spørsmålet. Fordi at det å slite med depressive tanker, det er ikke sikkert man trenger spesialisthjelp for det. Man kan kanskje snakke med en av psykologene eller med noen andre hos oss som jobber med psykisk helse. Og så kan det hende at mange sånne ting løser seg litt gjennom et forløp på helsestasjonen. Men hvis man skal ha spesialisthjelp, det vil si da det som du nevnte, Ådne, DPS, distriktspsykiatrisk senter, som er på en måte der det jobber spesialiserte psykologer og psykiatere. Eller om man vil gå til en psykolog med en sånn driftsavtale, som vi også kan henvise til, da er det ofte ventetid. Og ventetiden hos DPS avhenger av alvorlighetsgrad, og det avhenger av selvfølgelig trøkket, mens ventetiden hos psykologene kan være opp til, erfarer vi, i hvert fall et halvt år. Noen ganger litt kortere, men ofte litt lengre. Så jeg tenker at det er viktig å bruke det lavterskeltilbudet først, selv om det ikke... Altså depressive tanker er absolutt, det er jo så vanlig å ha det. Det betyr ikke at man er psykisk syk fordi man har det. Så jeg tenker det er sånne ting vi vil at studentene kommer til oss med. Veldig bra å få den forklaringen der, altså. Absolutt. Så enda et spørsmål til dere i kommunen. Hva gjør dere for å legge til rette for flere fastleger og psykologer og deres tilgjengelighet for studenter som nå melder flytting til Ås? Spesielt med tanke på flere veterinærstudenter og det tilbudet dere har da.
Altså sånn som studenthelsetjenesten per nå, så kommer det nok ikke til å komme noen flere fastleger inn i studenthelsetjenesten. Og vi vet jo at studentene fra veterinærhøgskolen jo vant til å ha fastlege og tannlege også faktisk, som en del av sitt studenthelsetilbud. Fordi det jo knyttet til SIO, som et veldig en stor institusjon i forhold til NMBU. Og vi har jo psykologer hos oss, som da vi snakket om i sted, har jobbet lavterskel. Og per nå så den tjenesten sånn som den og så venter vi på en ny helsesykepleier som også jobber med psykisk helse, selv om hun ikke psykolog, som starter om noen uker. Så vi tenker at tjenesten hos oss ganske god når det kommer til på en måte å ta imot studenter som har ulike utfordringer psykisk da. Men så synes jeg jo sånn som mentorene for eksempel, som Marit snakket om i sted, absolutt også et tilskudd inn for å jobbe med psykisk helse, eller jobbe med studenter som strever fordi de kanskje har vært veldig mye alene. De trenger kanskje ikke en psykolog en-til-en-samtale inn på et kontor, de trenger kanskje å komme seg litt ut og være sammen med folk og kjenne på at de sosiale og finne plassen sin litt igjen, og det jo like mye psykisk helse det. Og du var jo inne på i pausen Iben, at det mange ting som ikke trenger å være sykdom, men det å streve i studentlivet, det så innmari normalt. Jeg tror det mye mer normalt enn mange studenter tror. Veldig mange som kommer til meg, de sier sånn, jeg den eneste som sitter alene, jeg den eneste som har det sånn. Så tenker jeg nei, det du ikke. Det var 5 andre her i går og 20 andre her forrige uke, og det veldig, veldig mange som kjenner på det, at man ikke mestrer, at man føler seg alene. Så det ikke alltid man trenger en psykolog for å løse de problemene, man kanskje bare trenger å tørre å snakke om de med noen. Og der der jo mange noen på campus. Ja, det kan være deg også det. Ja, det kan også være sitt. Og dere. For at få hjælp til at få nøstet lidt i, det økonomien, lånekassen, det studierne, emnerne, men der også rigtig mange studievejledere på campus, som parat til at hjælpe til og sortere lidt i tankerne og kanskje lave en strategi for at få ryddet lidt i hverdagen eller et regime for at komme ud af sengen. Jeg tenker på at det ordet sorteringsarbeid et sånt ord vi ofte bruker. At det så kaos oppi hodet, og man sitter med det alene, og så kommer man og bare får det litt ut på bordet, og så sorterer litt hva det som egentlig problemet. Og, det kanskje kjærlighetssorg, da. Eller hjemlengsel, som du snakket om i sted, eller penger og økonomi, og så det ganske lett å få hjelp. Og vi snakker mye med dere, og vi snakker jo også mye med mentorene og med Marit, og med studieveilederne. Og når det samarbeidet funker, så det ofte at studentene føler at de får hjelp uten. Jeg kjempeglad i psykologene hos oss, de så flinke, men uten at man trenger en psykolog. Men når man trenger det, så skjønner vi det, og da skal man også få den hjelpa. Men det mye vi kan løse på andre måter, da. Så når jeg går rundt og prater med nye studenter, så jeg veldig opptatt av å skrive på den her fine presentasjonen min, kom og snakk med oss når du har det vanskelig. Ikke når du psykisk syk, eller bruker ikke de begrepene egentlig. Fordi det så viktig at man ikke trenger å se det som psykisk uhelse eller sykdom. Veldig bra at dere snakker om dette som et mye større altså en større problemstilling da, enn bare det at nå jeg kjempesyk og deprimert. Det mange nivåer av det, og man skal ikke nøle da, med å ta kontakt uansett hvor vanskelig eller ikke vanskelig man har det da, hvis man har problemer og trenger å prate med noen. Synes jeg kjempebra at dere snakker om. Så det går jo også litt videre til neste spørsmål. Dere har jo nå snakket om at det mange som liker å hjelpe studentene når de har problematikk som dette her i livet sitt. Så kan dere sammen utvikle en portal for psykisk helse som studenter kan gå inn på og enkelt få psykisk helsehjelp. Slik som at NMBU blant annet fra før har en for fysisk helse som heter Si ifra. For det ikke så lett å finne hjelp via Ås kommune, SIOS eller SIT sine hjemmesider, og da finne forskjellen på hvem dere og hva dere tilbyr. Så det en liten oppfordring da, fra spørsmålsgiver, om det noe dere kunne tenkt dere å jobbe med. Ja, men det må vi helt bestemt kunne få til. Dere har noe på SIOS, og vi har noe, det skal vi få til, Ina, på en eller annen måte. Jeg håper jo at vi lett å nå hvis man trenger hjelp hos oss fra dag til dag, på en måte, den der telefonen eller den mailen. Det håper jeg også studentene opplever, at det lett å komme til oss. Men den digitale, jeg høres ut som studenten spør om en eller annen digital oversikt, hvor du finner alle
tilbudene som studenter kan bruke, den jo ikke bare ett sted, overhodet ikke. Den jo mange steder, og det kan jo, jeg forstår veldig godt at det kan bli forvirrende. Men hvor den skulle ligge hen, det må vi jo sette oss ned og ha en eller annen. Vi må jo kunne lave en nettside med linker til hverandre. Ja, det får vi til. Vi hadde faktisk det oppe som et tema på samarbeidsmøtet vi hadde i går. Så ja. Så det blir der i prosess da. Vi skal prøve på det, ja. Så bra. Så da går vi litt over til den siste bolken, som handler mer om hverdagsliv som student her på NMBU og i Ås. Første spørsmålet lyder som følger: hva kan dere gjøre for å hjelpe studenter som sliter med å klare hverdagen? Når det både gjelder fag, studieteknikk og studietilrettelegging, så vel som psykisk helse, da, som vi har nevnt. Men kanskje fokusere litt på det andre delen av det. Kan du kanskje svare først? Jeg tenker det kjempelurt å ta kontakt med studievejledere. For der kan lægges til rette for, eller man kan jo bytte litt rundt, stokke litt rundt på emnerne. Kanskje ta litt færre emner et semester. Ja. Jeg tenker jo at mange kommer og sier sånn: nei, jeg kan ikke, jeg må kjøre det løpet jeg har bestemt meg for. Jeg kan ikke liksom ta færre studiepoeng. Nei, hva ville folk tenke da? Eller tenker hvis ikke jeg fullfører på normert tid. Og det sånn, også en sånn rar tanke. Jeg vet ikke helt hva de skal rekke for noe her i verden, studentene, men at det å tørre å liksom, nei, jeg trengte et halvt år til, eller, og hvis man går til studieveileder da, så det så mye lettere enn man hadde sett for seg. Det min erfaring. At, ja, men alt gikk jo liksom, alt lot seg løse. Det var jo bare å ta det faget neste semester, eller... Bruk studieveilederne aktivt. Og det jo veldig sjelden at det gjør noe i det lange løp, at man måtte stokke litt om på noe, eller valgte på nytt, eller... Så det tror man vil erfare at det var veldig lett, eller lettere enn man hadde trodd. Fin appell. Veldig bra. Så vi har et siste spørsmål, som lyder som følger. Selv om det nå åpent, og mange gleder seg over det, så det flere som like bekymret for at det åpner opp igjen, og møter så mange mennesker, og forholder seg til så mange ting samtidig igjen. Så har alle en liten oppfordring til de som kanskje sliter litt med gjenåpningen av samfunnet. Jeg tenker, lytt til kommuneoverlegen. Han sa det i starten av denne samtale, at nå går vi mot et åpent samfunn igjen, og nå må vi ture og gå ut av døren og møte hverandre. Det kjempeviktig. Men du sa jo noe om hvor lurt det var å ta vaksiner, for da blir man jo litt sånn motstandsdyktig mot sykdommen. Og så tenker jeg, kanskje man kan tenke litt på samme måte om det sosiale livet da, at det å tørre å utsette seg for litt sånn ubehag, som jo en vaksine også man får litt motstand kanskje, det litt skummelt, og så gjør man det ganske mange ganger, så blir man jo rustet i hele seg til å møte litt vanskeligere ting. Så man må kanskje ta det litt sånn små skritt, utsette seg for litt ubehag, kanskje gå på den lille festen først, eller den lille sammenkomsten, snakke med noen man kjenner litt, og så i neste skritt så blir det kanskje å gå i forelesning, og så prøve å liksom nærme seg det med litt og litt ubehag, da, hvis det føles ubehagelig. For jeg tenker, dette har vi i oss. Det ikke så lenge siden vi var sosiale, så man må kanskje bare bli litt vant til det igjen, og så ta de små skrittene, og ikke gå rett på å stelle seg på dansegulvet på en kjempefest hvis man synes det skummelt. Så se på det litt som en slags annen type sosial vaksine. Det synes jeg var fornuftig, og sant, ja, vi håper jo at vi kan komme tilbake til et mest mulig normalt samfunn nå utover høsten. Det målsetningene både fra myndigheter lokalt og nasjonalt, sant? Og etter hvert som folk blir vaksinert, så det trygt å bevege seg ut igjen blant folk, og være sosial og leve sånn som vi har gjort tidligere. Det skal bli bra, og en kan senke skuldrene. En vaksinert, så kan en senke skuldrene. Og det ting en opplever som vanskelig, sant? Så har vi nå hørt fra alle vi som her, at det finnes forskjellige lag av
måter vi kan også støtte og bistå på. Sant? Alt bare fra en prat om organisering av hverdagen til liksom, å være med på arrangementer for å komme litt med i et sosialt miljø, til lavterskeltilbud som bare for å snakke om ting, eller kanskje til og med prate med en psykolog, til liksom mer sånn medisinske ting, sant? Som fastlege og alt. Så vi har på en måte det er et stort system som står klar til å prøve å støtte studentene så godt som en bare kan. Og vi ønsker egentlig bare hele vårt hjerte at dere som studenter skal ha det kjempegodt den tiden dere er her i Ås, og at dere skal få mest mulig igjen for den tiden dere er, lære mest mulig, og bli skutt ut videre etter der dere skal resten av med jobb og så videre. Så. Og med det så sier vi tusen takk til alle de flotte folka i panelet. Og så håper jeg at du der hjemme har lært en ting eller to om ditt eget støtteapparat. Ha det bra! Ja, inden vi slutter af, så vil jeg gerne minde om, at NMBY markerer verdensdagen for psykisk helse i uke 41, hvor der er mange ulike temaer og aktiviteter. Helsestationen er inde, SIOS er aktive, mentorerne deltager, der er vaffeltorsdag fysisk på sit, der er film på kino, der er rigtig mange spændende ting relateret til mental helse. Så følg med og mød op!